Halla igjen, ja. Ja, nå vi på vei over Lillepuddiken eller Småpuddiken, jeg husker ikke hva det heter. Fordi at vi skal fra Mølleren, så skal vi over på Damsgårdssiden. Og hvorfor skal vi det? Jo, for i dag så skal vi snakke om det gamle bygget vi ser her bak. Det det som i gamle dager het Bergens Blikktrykkeri. Ja, vi må ta en historisk setting her. Fiskehermetikken vokste frem på 1870-tallet. Fra 1879 så ble det for eksempel produsert brisling i olivenolje, en norsk verdensartikkel som fikk sin storhetstid da, mellom 1900 og 1920. Og denne fiskeriindustrien hadde også behov for emballasje og et blikktrykkeri. Og en av dem som skulle bli sentral i produksjonen av norsk hermetikk og emballasjeindustri i mer enn 50 år var berlineren Robert Paul Richard Scholz, ikke noe mindre. Damsgårdssiden var tradisjonelt et av områdene for bergenske lysthus. Men rundt år 1900 ble stadig større områder brukt nå til industri. For å ekspandere kjøpte derfor Bergens Blikktrykkeri her i 1912 eiendommen Sollien på 150 mål med hele 250 meter strandlinje fra fru Andrea von Tangen. Pent gammelt bergensnavn det. På eiendommen ved Damsgårdsundet investerte Bergens Blikktrykkeri stort i en ny fabrikkbygning, tegnet av den kjente bergenske arkitekten Jacques Bull. Fabrikken stod ferdig i 1913 og var et imponerende syn for samtidsbergensere. Det litt det ennå da. Den var hele 120 meter lang og var fortrinnelig innrettet så vel i sanitær som i fabrikasjonshenseende, het det i samtiden. Ja, ved Universitetsbiblioteket sine store samlinger så det jo alltid noe om disse lokale bedriftene å finne. Og ganske riktig når vi gikk og letet, så fant vi dette fantastisk flotte heftet som handler nettopp om Bergens Blikktrykkeri. Det laget i forbindelse med 50-årsjubileet til Blikktrykkeriet. Det jo veldig mye artige bilder her da. Her ser vi ulike former for virksomhet. Her ser det ut som det lukk de kan holde på med. Kan det se sånn ut? Og her ser du de utformede blikkboksene. Det ganske flott å se på, altså. Fabrikken hadde i første etasje i eget mekanisk verksted. Men hadde også smie, papirtrykkeri, blikktrykkeri, nøkkelfabrikk, altså til hermetikkboksene. Det var lager. Her var ekspedisjonslokaler og modellsnekkeri. I andre etasje lå en arbeidshall på hele 4000 kvadratmeter, og i et eget tilbygg lå også et litografisk atelier og kontorlokaler. Allerede i 1913 hadde Bergens Blikktrykkeri nærmere 300 ansatte, som da etter eget ønske var ansatt på akkord. Og produksjonen var hele 30 millioner esker eller bokser årlig. Medarbeiderne på Bergens Trykkeri hadde god lønn, og bedriften la også forholdet til rette for at de ansatte kunne bygge hus i skråningene oppover mot Løvstakken. Mange gode sosiale tiltak. Bergens Blikktrykkeri gikk til å begynne med ganske bra, og snart ble virksomheten også utvidet med flere nye avdelinger. Stor produksjon og mangel på råvarer under første verdenskrig var en av årsakene til at Paul Scholz og sønnen Harald i 1916 også var med å etablere norsk blikkvalseverk i Simonsviken på Laksevåg, sammen med lokale hermetikkfabrikanter som United Sardine Factories. Miljøet i fabrikken var kjent for å være godt. Det forstår vi egentlig når hele 56 arbeidere i perioden 1948 til 1958 fikk medalje for lang og tro tjenester fra Kongelige Selskap for Norges Vel. Bergens Blikktrykkeri hadde skiftende suksess i årene som fulgte. Vanskelige økonomiske forhold kom jo til de fleste på slutten av 30-tallet. Og det medførte at Christiania Spikerfabrikk nå faktisk overtok bedriften i 1939. Under krigen ble bedriften rasjonalisert og effektivisert. Dette var en viktig årsak til at Bergens Blikktrykkeri under direktør Per Vale Bjørgs ledelse fikk en ny ekspansjonstid i de første etterkrigsårene. Etter krigen skjedde nemlig endringer i Bergens Blikktrykkeriets produksjon. Tradisjonelt var det emballasjeproduksjonen for fiskeindustrien som var viktigste produkt. Men nå startet man også å lage produkter for andre bransjer.
Ja, blant de så hadde du malingfabrikkene. Du hadde for eksempel malingfabrikkene IF, Maling og Monopol. Så ble det noen av de største kundene sammen med stabburet. I etterkrigsårene utviklet også fabrikken sammen med Trio Maskinindustri i Stavanger den første virkelige tredemøllen for brisling. Dette betyr rett og slett at fisken nå kunne bearbeides uten at man brukte håndkraft. Etter hvert ble det fylt ut i Puddefjorden og anlagt fabrikker foran fabrikklokalet i Damsgårdsveien. Ja, nettopp i 1958, da Bergens Blikktrykkeri fylte 50 år, hadde han ca. 350 ansatte. Året etterpå ble virksomheten slått sammen med Foblik, det var 3 østlandsbedrifter, og dannet Noblik. I 1965 fusjonerte Noblik med JA Sandem AS, og ble kalt Noblik Sandem. Samme år ble produksjonen flyttet fra Damsgårdsveien til Fjøsangerveien og senere til Moss. Siden var det ulike virksomheter i bygget her nede på Damsgård. Blant annet IFA malingfabrikk holdt til her. I 2012, omtrent 100 år etter at dette bygget ble reist, ble Bergens Blikktrykkeris bygning i Damsgårdsveien 60-62 endelig revet. Men fasaden ble beholdt, for den er jo nydelig. Bakover fasaden til det gamle industribygget ble det siden bygget leiligheter. Og her finnes det dagligvare, her finnes barnehage, og her finnes restaurant. Og sånn som dette, så ser det ut i dag.